Hei, jeg heter Siri Kristine Jansen. Jeg er 7 år og er fra Frogner. Jeg har vært med på en misskonkurranse som var for thailandske jenter her i Norge. Jeg kom på andreplass. Jeg er veldig stolt over det, men skulle da ønske at jeg kom første. Så derfor prøver jeg meg her. Det ga meg mer smak, det. Jeg tror jeg kan bli en bra frøken Norge. Jeg er fortsatt ung, men jeg er ikke tenåring lenger. Så jeg føler at jeg kan være et forbilde for unge jenter når jeg faktisk har gått gjennom det selv. Jeg håper at jeg kan hjelpe mange og være med og få oppleve det en frøken Norge vinner får oppleve, da. Det er mye jeg kan fortelle om Thailand. Hele det landet er perfekt. Jeg elsker Thailand, selv om jeg bare er halvt. Det som er veldig moro, er at når jeg er i Thailand, så får jeg oppleve det virkelige Thailand. For når andre turister da, reiser ned til Thailand, så er det mer bare bade, sol seg og sånn. Men jeg bor jo med familien min. Så jeg ser det indre skjønnheten. Det er helt fantastisk. Jeg skjønner hvorfor mange har det som favorittreise. Hvis venner skulle sagt noe positivt om meg, så blir det vel at jeg er veldig blid og forståelsefull. Egentlig, de kan snakke alt om meg uten at jeg ser ned på dem. Om de har gjort noe gærlig, så stempler jeg ikke dem, på en måte. Så jeg er veldig flink til å høre, da. Om 10 år, det er litt vanskelig, men jeg håper da at jeg har kanskje er i en organisasjon der jeg hjelper mennesker, er ute og reiser, opplever, og kanskje jeg har fått en familie. Det må jeg egentlig bare ta det som det kommer.